Putin spiller sine kort med en viss kløkt. Han vet at ingen i Vesten vil finne på å gjøre noe militært i direkte konfrontasjon med Russland. Han plasserer sine folk ved alle militære installasjoner på Krim og viser størrelsen på balla. Så kommer det en folkeavstemning som gir ham et visst legitimt juridisk grunnlag for å sikre seg Krim. Og når vi vet at ganske så toneangivende krefter i det politisk kaotiske Ukraina er mer eller mindre fascistiske, har Vesten ikke så veldig gode argumenter. Blir Krim russisk, kan fort samme utviklingen skje i alle de østlige delene av Ukraina. Og da kollapser vel staten. Ikke hyggelige fremtidsutsikter.